En kinesisk forretningsmann ønsker å kjøpe en del av Svalbard, og er nå i forhandlinger med norske arvinger til et landområde på øya. Han sier han vil bygge et turistsenter. Det samme ønsket forretningsmannen å gjøre på Island, men her møtte han kraftig motstand. Svalbard, norsk land, kanskje delvis eid fra Kina. Men vi begynner nord på Island i Grimstadir av Fjöllum. Her har kineseren Huang Nubo i flere år freistet å kjøpe 300 kvadratkilometer land. He has claimed that he wanted to build a luxury resort with a golf course. It's an area without any infrastructure. I mean, it's off the grid. He has played a similar game in other countries. I mean, he's been in Japan and Kazakhstan, here in Iceland, Denmark. And common to all those projects is that they're just projects. I mean, 5 years on, nothing has happened. Nå har den søkkrike forretningsmannen flyttet fokus fra islandsk tundra til Svalbard. Ikke som andre kinesiske milliardærer. Huang Nuboa sier han først og fremst er poet, men må drive forretninger for å tjene til livets opphold. Nå har han kastet sine øyne på eiendommen Austre Adventsfjord på Svalbard, og bekrefter at han er i forhandlinger med eierne om et kjøp. 我们现在初步谈的价格应该是在400万美元以上吧。我想做一个度假村，第一有度假的酒店，第二有度假的会所，也就是别墅。那么第三呢，希望有这个钓鱼的游艇、快艇，然后再希望有这个游轮就可以看峡湾。这个主要是对中国人、高端游客，以及对可能俄羅斯啊、北欧别的人。 Huang er en nokså eksotisk milliardær med eget treningsstudio på jobben. Her holder han også en rekke kjæledyr i direktørkontorene. På Svalbard vil Huang kun drive med turisme, ikke gruvedrift, sier han. 我对金融不感興趣，对互聯網不感興趣，一樣對礦我特別不感興趣。 Ved siden av katter og en hai har Huang også aper i bur på kontoret sitt. Huang Nubo er en veldig spesiell forretningsmann, nå en av verdens 200 rikeste. Men han startet sin karriere som direktør i Kinas kommunistiske partis propagandadepartement. 我是在大学毕业以后就留在北京，就在中宣部工作10年。 Og 如果還留在那，我現在可能是一個部長。 Om kritikerne har rett, og målet ikke er å satse på turisme, hva er da motivet for kjøp av land? The interest of China on the Arctic is quite obvious. To probably exploit some of the natural resources in the region. But of course also very important for them is melting of the ice probably will allow to use the sea lanes from Northeast Asia to Northern Europe. På Island mener oppkjøpsmotstanderne at planen egentlig var å bygge en stor havn. Dette er Huang Nubo, som blir sponsor for Kunstmuseet i Bergen. Han har gitt penger til en poesifestival i Finnmark, og på Island ga han til kulturlivet. Huang Nubo får trolig ikke kjøpe Grimstadir av Fjöllum, men norsk jord kan bli eid fra Kina. Og det er en familie fra Bergen som eier landområdet, men ingen i familien ønsker å la seg intervjue av NRK om det forestående salget.